Ja, Richard Slottum heter jeg. Jeg jobber i Sporveien og kjører da Hitachi 135. Fantastisk maskin. Gravemaskin har jeg kjørt i alle år egentlig, siden jeg var liten snørunge. Jeg begynte vel å kjøre gravemaskin så fort jeg ble ansatt i Sporveien. Da begynte jeg med mindre maskiner og litt sånn da. Vært der siden 1. januar 2010. Så var det vel for 6 år siden hvor vi kjøpte den her da. Og en 85 på skinnhjul. Og etter det så har vel egentlig jeg begynt å kjøre dette her. Nå har jeg vært her oppe i 3 uker. Og primært så har jeg drivet med denne her da, og skiftet sviller. Så har det vært et annet lag på andre sporet da, som har byttet skinner. Da har vi hatt publikum. Skulle ønske det var arbeid utenfor her, for da hadde den fått sett hele operasjonen også, men det har jo vært de gangene jeg har startet opp her og kommet opp om eftan og sånn da. Da har det mengt over gjerne her. Så det er... Nei, jeg synes det er kjempegøy, altså. En så engasjert gjeng, det har jeg ikke sett på lenge. Men her er det så mange gris her! Ja, der er det masse gris. Og pass du ikke tar på grisen her. Du må jo polere gravemaskinen din. Ja, jeg polerer den, ja. Vet du hva? Det skal jeg gjøre neste uke. Kanskje... Han skal poleres og vaskes. Kanskje han bare tar med hva som styrer, så han blått polerer. Det var ikke meningen. Han skulle liksom være rein før dere kom. Fantastisk maskin. Jeg kan ikke si noe annet. Det... Ja. Han har det man kan ønske seg, egentlig. Det er det som er med den maskinen her, at vi graver sjelden med den. Nei, vi bruker den til alt annet. Det er veldig variert. Det er helt opp til altså, hva slags oppdrag vi får, hva vi skal gjøre i løpet av uka. På den maskinen her da, så putter vi jo på alt mulig utstyr. Vi har jo ballastfordeler, vi har vegetasjonsklipper, kost, forskjellige koster har vi. Så har vi jo ja, det skjæret som vi bytter sviller med. Så det er helt rå maskin å ha så mye utstyr til. Så det er ikke så ofte vi graver, nei. Det er ikke det.